Controversy raged in the 1990s over safety on the Norwegian continental shelf. Da var det slik at det var dødsulykker så å si hvert eneste år, og gjerne flere dødsulykker hvert år. Det hadde vært mange store ulykker de siste 15 år, og det hadde også vært flere utlåsninger over den perioden. Og en fikk denne tradisjonelle konflikten mellom arbeidsgiversiden og arbeidstakersiden knyttet til hvilken utvikling var det på HMS-arbeidet. This conflict was characterized by a high temperature and great mistrust. Fordi at det var utrolig lite tillit mellom partene når det gjaldt HMS-tilstanden på norsk sokkel den gangen på siste halvdel av 1990-tallet. Og jeg tror det hadde vært håpløst for alle parter å gå videre hvis en ikke hadde fått ryddet opp i den situasjonen som var. The climate between the parties was difficult. Views ranged all over the place. Workers and employers had completely different perceptions of how safe it was to work offshore in Norway. Og så var myndighetene da plassert mellom barken og veien, for å bruke det uttrykket, mellom de to partene, og hadde egentlig ikke noe veldig godt svar på det. RNNP hadde da sitt utgangspunkt i at myndighetene ønsket å komme i posisjon til å kunne beskrive effekten av HMS-arbeidet i næringen. RNNP skulle bidra med mest mulig objektivt grunnlag og tolkninger av data, slik at den i hvert fall kunne slippe å strides om hva som var de reelle data, for å kalle det det. Work began in 1999 on acquiring and systematizing data about the level of safety. The first report was presented in 2001. Og så la vi fram da rapporten med pilotresultatene, og så har jeg beskrevet at det ble nærmest en hallelujah-stemning. Det var omtrent som å gå på et vekkelsesmøte, hadde jeg nær sagt. Der alle plutselig var enige om at sånn var det, dette er situasjonen, nå vet vi det. Det å ha et felles faktagrunnlag, felles indikatorer, felles trender som en kan samle oss om rundt bordet for å se på hvor kan vi forbedre oss nå. Og så har vi all energi på det området. Vi kan snakke om sikkerhet på samme måte. Vi trenger ikke synse. Du trenger ikke tenke at nei, det er viktigere, mens jeg tenker at det er viktigere. Det er på en måte, det er nesten udiskutabelt, for det er basert på fakta. Det har gjort at partene har måttet forholde seg til noen felles signaler, og så har man i lag kunnet jobbe målrettet. At arbeidstakerrepresentanter er med, arbeidsgiverrepresentanter er med, og myndighetene er med, som da i sum klarer forhåpentligvis å lage et godt bilde av noen sentrale forhold som påvirker fremtidig risiko. Another major accident, like Piper Alpha or Alexander Keeland, is what people fear most. An important factor measured by the RNNP is the risk of such major accidents. That's shown a clear declining trend over the past 20 years. RNNP har ikke bidratt til å redusere risiko i seg selv. Det er gjennom det arbeidet som aktørene gjør at den klarer å påvirke forhold som gir fremtidig risiko. Ja, jeg kan nevne et på vegne av bransjen, og det var jo gasslekkasjer, som vi så hadde en feil utvikling for flere år siden. Der vi sammen som næring laget en plan. Vi sa at dette her er ikke greit. Denne trenden som vi nå ser, det er ikke greit nok. Så la oss komme sammen og finne ut hva vi gjør med det. The RNNP has developed over the years and has been extended to the land plants,
A separate report on acute spills and a questionnaire-based survey among employees in the industry. Den gir oss en viktig informasjon nettopp ved det at den reflekterer de ansattes samlede oppfatning av HMS-arbeidet. Ikke bare tørre tall knyttet til antall hendelser, antall alvorlige personskader og så videre, men det gir en ekstra dimensjon. For meg så den biten like så viktig nesten som går gasslekkasjer opp eller ned. Det å få en følelse med de som ute i havet og på anleggene på land, hvordan opplever de sikkerheten? Både bli lyttet til, men at de faktisk også en del av faktagrunnlaget som vi som parter jobber videre på etter at RNNP presentert. Så RNNP har på mange måter utviklet seg til å bli et ganske omfattende sett med måleinstrumenter. Men selvfølgelig, det dekker ikke alt, men utifra den beste kunnskapen vi har samlet sett, og opp mot den tilgangen der til informasjon. The RNNP's limitations became very clear in 2016. When the report was presented, it showed a record low risk of helicopter accidents. The following day, disaster struck. Helikopterulykken hovedsak I denne sendingen. Den varer nesten en time. Og det altså den verste helikopterulykka I Norge på nesten 40 år. Og vi starter direkte I Turøy. Mette Antun med oss på dette lille stedet der ulykken skjedde. Hvordan vil du beskrive det? The Turøy crash served as a sharp reminder that accidents can happen even though safety has improved. Den viser igjen det at du har en risiko her som ikke dekket av indikatoren. Men indikatoren sier noe om at jo, maskinerne har sannsynligvis bedre, en har blitt bedre til å styre de forholdene som påvirker fremtidig risiko, men de ikke vekke, de der. Det kommer I fremtiden. Risiko fremtid, sikkerhet, det ferskvare.